Nei, så skummelt. Går det bra? Er det en reklame? Dette er en reklame. Vi har tisset litt. Det gjorde hun faktisk. Jeg tror vi bare må flytte deg litt lenger bort. Det er så leit når det skjer. Det er ingen som ser under deg. Nei. Jeg tror at den kanskje funket som farlig. Jeg tror det er for bind eller et eller annet. Sånn, ser jeg, nå, du må ut og kjøpe den med en gang en så reklame. Det er sant. Tema lady. Voksenbleie. Det er verdens mest effektive reklame. Amen. Altså, det er virkelig helt utrolig. Altså, det man tenker er, vi som har gått på Vesterås, er hva er det de har tenkt? Altså, det er en helt syk reklame. Ja, det er ikke reklame. Kanskje det er skummelt. Det kan jo være reklame for en skrekkfilm, da. Ja, ellers er det... Er det reklame for Eksorsisten? Eksorsisten på kino, mandag, 12 november. Eller reklame for Lili Bendris og de der damene på TV Norge for Åndenes Makt, som er sånn, har du en besatt datter hjemme? Ring dette nummeret her, 2384. Ja, men det er jo sånne reklamer der i påsken, hvor du ikke skjønner noen ting. Nei. For det er en som ikke klarer å drikke vann, og så bare, har du også vært redd for å drukne? De reklamene i påskensess, du vet at det er informasjonsfilmer. For folk som er redde for å drikke vann. Og for folk som kanskje har en sykdom, det er informasjon. Det er snille, hyggelige, skal hjelpe deg. Okay, hva går dere for? Tena Lady. Da må vi se på hva dette egentlig reklameres for. Dirt Devil. Dirt Devil, vel?